om det bør være ulovlig med legg på skolen. Nei, ass. Hele livet vårt jo på legget, liksom. Ja, det kommer liksom ikke til å forandre på seg. Ja, jeg jo avhengig av legget. Jeg legger meg med legget mitt, altså. Ja, jeg vet, for det setter jeg aldri på lydløst. Sykt irriterende.